Her oppe i Håvindbekken har en så aktuell informasjon funnet på, eller truffet på, årets første andekull som født i Håvindbekken. Den andre familien har opprinnelig 11 andunger. De født et annet sted nede ved Rema 1000 og har i går gått bekken oppover, og nå de oppe ved Tidemannsparken, bekken der. Så er det underveis blitt 2 færre unger, så nå har vi telt opp her, og da det 9 unger som er igjen i kullet. Men der likevel, det likevel veldig spennende at det så tidlig i april at det er Ann som har fått unger. Da. Dette kommer jo i tillegg til det svaneparet som ligger oppe i Håvindammen. Og der kan vi jo forhåpentligvis vente oss noen svanunger. 3 ukers tid.